hvor man har et bedre diagnosegrunnlag, som gjør at man ikke har den type prefereringer når man behandler. Det betyr at man får betalt, enten operasjonen ekstremt komplisert eller veldig rask. Enten det krever lang liggetid på sykehus eller kort. Så blir sykehusene kompensert, og derved så tar de heller ikke den type valg de behandler pasienter. Men da må de altså ha det må ligge et økonomisk insentiv for å få det til. Derav er det helt avgjørende, etter min oppfatning, at vi får forsterket den innsatsstyrte finansieringen mot en rendyrket finansieringsmodell som faktisk gjør at sykehusene får betalt når de behandler. Det koster penger. Men så har man jo da valgt seg en modell etter at staten overtok ansvaret for sykehusene, som isolert sett sikkert kunne vært bra. Jeg mener det bedre å samle eierskap. Men problemet at man har valgt å videreføre eierskapet med en form for politikerstyring fremfor en profesjonalisering. Derfor mener vi at vi må avvikle de regionale helseforetakene og erstatte det med et direktorat som har det overordnede ansvaret for alle, uavhengig av hvor i landet disse sykehusene befinner seg, og gjøre hvert enkelt sykehus til økonomiske selvstendige enheter som har sitt eget budsjettansvar. La meg ta et eksempel på det. Det finnes individuelle sykehus i dag som gjør det bra innenfor sine økonomiske rammer. De klarer å holde budsjettet. Og de har klart å få ned kostnadene, de har klart å øke pasientbehandlingen, de driver relativt sett godt. Og de har det gjort med ett eneste mål, nemlig å klare å få et lite overskudd, slik at de kan løse noen av sine andre flaskehalser. Som ligger blant annet i et moderniseringsbehov, oppussingsbehov, behov for å kjøpe nytt utstyr for å kunne drive enda mer effektivt i neste runde. Det overskuddet blir de fratatt. De får altså ikke beholde det. De får ikke bli ikke premiert ved å drive godt. Pengene blir tatt fra dem og pøst inn i et av de andre sykehusene i samme helseregion. Det er ingen god styringsstruktur. Hvis det er en situasjon alle sykehus skal oppleve, så ligger det ingen motivasjon i å drive godt, fordi man blir hverken premiert for å gjøre det bra eller straffet for å gjøre det dårlig. Individuelt ansvar plassert på hvert enkelt sykehus, avgjørende viktig. Men så er det noen skjevheter i finansieringsstrukturen. Det ene er at vi har ikke laget et finansieringsmodell som fullt ut tar høyde for en del av de utgiftene ulike sykehus har. Det er vanskelig å uten videre beregne i et NDRG-sats verdien av forskning og utvikling, men det er allikevel helt avgjørende nødvendig for at en del sykehus skal kunne utvikle den kompetansen som de over tid trenger for hele tiden å kunne drive bedre. For å hele tiden kunne møte morgendagens utfordringer, nye sykdommer og så videre. Det må det finnes et svar på. Det er heller ikke slik at finansieringsmodellen tar høyde for varierende investeringsbehov, moderniseringsbehov, oppussing, erstattelse av gammelt utstyr. Det blir altså sånn at man blir stående i en konflikt mellom det å kunne ta langsiktige hensyn. Altså i form av at, ja, hvis vi erstatter mye av det medisinske utstyret vi har i dette sykehuset, så vil vi over tid klare å behandle pasienter på en mer effektiv måte. Det valget får man ofte ikke ta. Fordi konflikten blir nær og akutt i forhold til at hvis vi velger å bruke et visst antall kroner på en ny MR-maskin, så betyr det at vi må behandle x antall færre pasienter denne måneden eller dette året. En umulig konflikt, når man ikke får lov å tenke langsiktig. Det er en langsiktighetstenkning som en bedrift får anledning til, gjennom måten de velger å belåne seg på, og tenke langsiktig på i forhold til også å ha en mulighet for å generere inntekter. Derfor er det viktig å endre på finansieringsstrukturen, bort fra den i det alt vesentlige rammefinansieringstenkningen som ligger til grunn for dagens helsefinansiering, med et bitte, bitte lite ismett av innsatsstyrt finansiering. Og det også blir jo feil. Fordi det man gjør gjennom det systemet, det er å sende to helt ulike styringssignaler ut til sykehusene. En ISF-sats, innsatsstyrt finansieringssats på 40%, det er altså et sånt 40% stimuli på at behandler dere pasienter, så får dere betalt, men dere får ikke ordentlig betalt, dere får bare litt betalt. Resten er rammefinansiering, som er et signal om at dere må gjøre det beste ut av de penger dere får. Det er to helt forskjellige måter å instruere et sykehus på,
Og det skaper forvirring, og det skaper utfordringer I forhold til å kunne klare å tenke langsiktig og få mest mulig ut av ressursene. Skal dette virke, så må det være mulig å ha en inntektsstrøm som beregnbar utifra innsats, som gjør at man også kan I et lengre perspektiv vurdere kostnadene, investeringsbehovene og se mulighetene. Derfor det viktig med en helsereform. Men det som like viktig, jo mangfoldet, valgfriheten. Og det en absurd situasjon når vi har ledig kapasitet I det private helsevesenet I Norge I dag, men egentlig ikke utnytter kapasiteten fordi vi sier at vel, enten må du også ha en privat helseforsikring for å kunne ha råd til å gjøre det, eller så må du rett og slett ha så god råd at det ikke spiller noen rolle for deg om du må betale for en operasjon selv. De aller fleste av oss har ikke de pengene på bok. Det ikke mulig å forestille seg at vi betaler 170 000, 200 000, 250 000 for en operasjon som vi egentlig skattebetalere for å få finansiert. Men noen kan. Vi mener at det vil være bra for samfunnsøkonomien over tid å utnytte det ledige rommet, gi innbyggerne, brukerne, den reelle valgfriheten, sørge for at man heller behandler pasienter fremfor å sette dem I kø. Og så ser jeg jo da at noen finner på å si at nei, det koster penger. Ja, selvfølgelig gjør det det. Men det koster også penger at 250 000 mennesker utenfor arbeidsmarkedet fordi de venter på en behandling. Det ikke gratis. Det tapte skatteinntekter. Det utgifter I form av sykepenger, uføretrygd, ordninger som man mottar fordi man blitt diskvalifisert fra arbeidsmarkedet I en kortere eller lengre periode. Og den type samfunnskalkulasjoner tar man av en eller annen grunn ikke når disse regnestykkene skal gjøres opp. Det mener jeg helt feil. Og for å da gradvis gå over på en annen av våre store utfordringer, nemlig utenforskapet. Det altså et ufattelig antall mennesker I vårt samfunn som av ulike grunner står utenfor arbeidsmarkedet. Utenfor det hverdagslivet som de fleste av oss en del av. Og det sammensatte grunner til hvorfor de der. Men mange der ufrivillig. Og mange har blitt presset til å forbli der, selv om det egentlig ikke den situasjonen de vil ha I. Og bare for å da gjøre overgangen fra helse, så det påfallende mange som skriver sine historier til meg, forteller at de har på en måte I sin kamp for å komme tilbake til innenforskapet. Tatt grep selv. Kvinne I på min alder, som ble gitt opp av det norske helsevesen, ble erklært ufør, og fikk beskjed om at sånn kommer det til å være med deg resten av livet, forbered deg på et slikt liv. Ville ikke gi opp, fordi hun kunne rett og slett ikke forstå at de ryggsmertene hun hadde skulle gjøre henne diskvalifisert for å delta I arbeidslivet resten av livet. Men på en uføretrygd tar hun altså opp lån, reiser til utlandet, får en ny medisinsk vurdering. Leger som I nærmest vantro sier det virkelig mulig at ingen har klart å finne denne diagnosen tidligere. Gjør inngrepet, hun blir frisk, og 8 måneder senere hun også et fullverdig medlem av det norske arbeidslivet. Søker staten om refusjon for de utgiftene hun har hatt, og får beskjed om at beklager, de tar ikke samfunnsøkonomiske hensyn. Det mener jeg galskap. Fordi hvis vi ikke kan ta samfunnsøkonomiske hensyn og tenke helhetlig, så blir målet kun å vurdere om man skal være på den ene budsjettposten eller på den andre budsjettposten, og da jobber ikke høyre og venstre hånd sammen. Da får vi ikke den dynamikken I vår økonomi som vi helt avhengige av å få til. Derfor må vi ta den type hensyn. Hvis vi på noen som helst måte skal tro at vi skal klare å flytte mennesker fra en budsjettpost eller en annen, for det de facto det vi driver med. Men dette men